Yo, hallo! Jeg har kjøpt meg 5 rare kjøkkenting på eBay som jeg skal ta og teste ut i dag, så vet du. Da tar vi bare og drar på kjøkkenet, eller går til kjøkkenet for å teste dem ut. Så da har jeg kommet inn på kjøkkenet. Da har jeg mine 5 rare kjøkkenting fra eBay akkurat her. Jeg har en et eller annet, så skal vi sette brusen her, og så skal det liksom en dispenser, en brusdispenser. Jeg har den her, som da skal rense magerskorben for deg kjempeenkelt. Jeg har den her som skal lage perfekte burger patties, eller burger da. Jeg har den her som skal åpne egget for deg kjempelett. Den her er jeg veldig, veldig spent på å bruke. Og så skal jeg ha den her som skal da skille eggeplommen og eggebiten fra hverandre. Så vet du, da starter vi egentlig bare med Numero Uno, som er den her brusdispenseren her nå. Nå er det sånn at jeg drikker ikke brus. Så jeg har kjøpt Farris, bris, appelsin og grapefruit. De hadde ikke mango og papaya. Så da ble jeg egentlig utrolig lei meg. Men sånn er det da. Så i alle fall, hvordan her fungerer jeg er litt usikker på. Jeg må i alle fall ha glasset mitt her nå. Så skal jeg åpne Farrisen. Så jeg tenker at jeg bare tar og skruer på den her rett inn her, sånn det her. Nå sitter den for så vidt ganske godt fast. Det gjør den, til det skal stramme mer nå. Og så snur jeg på det. Uten at det skjer noe. Ok, det skjer ingenting. Herlig. Så nå prøver jeg å... Hva er det nå? Ok, så kommer det. Det kommer hele Farris. Og nå, der stopper han. Skal vi se, hvis jeg prøver å holde kristelig på han, så jeg får mer kristelig. Så kommer det ut. Så trikset, det er å riste litt på han. Sånn her. Fungerte jo kjempebra. Så tenker jeg at jeg skal ta og sette den her på pulten min, ned på rommet mitt. Ja, jeg skal ikke ta og gjøre det. Men det funket, det lukter veldig, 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 veldig godt. Jeg har ikke smakt den her før. Men den her var i alle fall helt gøy. Jeg får en 8 av 10. Så da går vi over til nummer 2, og det er den artige greia her, som da skal skille maiskolen fra selve maiskolben. Jeg er veldig, veldig spent på å bruke den her, faktisk. Akkurat nå så har jeg dampa maiskolben. Oi, herregud, den var vel. Den er veldig grei. Sånn, så setter jeg den ned her. Så da skal jeg rett og slett bare ta og stikke den her på, sånn der, og så skal jeg ta den ned. Litt hard igjen. Men den fungerer, ser du sånn. Det ser ut som den fungerer ganske bra. Ok, den fungerte nesten da, Jørgen. Jeg fikk, så å si, ok, jeg fikk kanskje 70% av den da. Og den blir fullt, for som jeg får av enda mer da. Forhåpentligvis så får jeg ikke til det. Nei, det gjør ikke jeg. Så det er litt rann igjen, så den tar jeg med munnen. Men, jeg fikk i alle fall litt maus her. Enkelt og greit. Veldig, veldig enkelt greit. Ikke veldig enkelt å få den ut av denne boksen her da. Det var det ikke, kanskje jeg kan åpne den. Det er jo lenge sikkert. Nei, ok. Den er støkk inn her i hvert fall da. Ok, men jeg prøver i alle fall en maiskolbe til. Kanskje blir lettere å få ting ut da. Det er det. Nå må vi prøve. Au, den sputa rett i rinnom da. Vi kjenner hva. Denne maiskolben var litt større enn den trodd. Her ser det ut som den tar faktisk hele maiskolben nå. Og det gjorde nesten akkurat samme som den her. Men nå er den her selv strappfull. Så da skal jeg prøve å få ut det her nå. Uten noe gris. Skulle det vært sånn at du kunne bare tatt åpen her, altså. Men jeg ødelegger den sikkert hvis jeg tar og gjør det. Hvis ikke jeg må klemme inn noen plasser, men jeg tror ikke jeg heller. Jo, sånn vet du. Ok, og det kunne faktisk det, da. Sånn. Du måtte faktisk vri på den. Men i alle fall, maiskolen var jo kjempegod, da. Skulle ha litt smør ut, det. Men jeg anbefaler ikke denne dingsedansen som var det. Jeg anbefaler virkelig ikke den. Ta heller å ta det med en kniv, eller være litt grisatt, ta og spise rett av kolben, for det her var egentlig ikke suksess. Det fungerte? Ja, det gjorde jeg. Men jeg anbefaler ikke. Så nå beveger vi oss over til produkt nummer 3, og det er den her. Den er jeg veldig, veldig spent på. Nå tar jeg på meg noen plastikansker, for jeg har noen åpne sår på hendene etter jeg har skjært meg når jeg går på kjøkkenet. Denne er jeg veldig, veldig spent på, og ser hvordan den fungerer. Så da har jeg tatt og kjøpt kjøttdeig av storfe, uten vann og salt, for da kan jeg faktisk da å justere det selv, spesielt saltmengden. Jeg skal nå lage en burgerfasje, eller jeg skal i hvert fall lage en burger. Jeg tror jeg tar halvparten cirka. Der, så da har jeg kjøttdeigen min her nå. Da skal jeg ha litt randet maldonsalt oppi her nå, sammen med pepper.
Jeg skal ha løk. En god, to gode klipper med løk. Jeg skal ha veldig god sennep. Jeg skal ha Dijon-sennep. Veldig, veldig god og sterk sennep, men den fremhever smakene. Og gir i alle fall en veldig, veldig god smak til i alle fall burgerfarsen her. Jeg skal ha litt Worcestershire sauce. Og jeg skal også ha litt ketchup. Og så til slutt en egen plomme. For å få binde sammen alt det her, ikke sant? Skal jo binde sammen alt det her. Skal jo bli en god farse utover det her nå. Så da jobber jeg med kjøttet her nå, for å lage det til en farse. Da vil jeg gjerne ha opp litt med løk. Jeg er veldig glad i løk, spesielt i burger. Jeg leste også en kokebok her for Leden for noen dager siden, hvor de sa det at hvis du spør en kokk på hva den favorittråvaren hans er, så kommer jeg mest sannsynlig til å svare løk. Men da har jeg jobbet litt med den farsen her nå. Nå ser noenlunde veldig, veldig bra ut. Jeg synes det ser veldig, veldig fin ut. Så da er jeg superspent i alle fall på å teste den her for å se om den fungerer. Men først så skal jeg bare ta og rydde vekk den tingen jeg ikke skal bruke. Alright, supert. Da tar jeg i alle fall litt farsen her nå. Vanligvis så bruker jeg å forme det her med hendene. Men siden jeg har den her nå, så kan jeg gjøre den her. Så da får jeg legge en liten kjøttbolle her nå. Og så prøver jeg å presse den her nå, for å se om jeg klarer å lage en veldig fin og god burger den her. Og se da, der, sånn, og se her, ja, hoho! Den her blir superfin da. Og se, pressen litt grann hardere ned. Den har litt sånne små kanter som er i toppen, så den blir helt sånn superfin. Men jo, faktisk den blir da. Glem det jeg sa, den blir faktisk veldig fin. Så hvis dere tar og ser på den fine burger patty her nå, så ble den veldig, veldig fin også. Den ble superfin. Når jeg skal ta steak igjen, så bruker jeg å stikke et hull her i midten. Eller ikke et hull, men bruker jeg å burne litt her ned, så får jeg en liten sånn nedoverbakke. At du får en liten grop her, for denne burgeren har en tendens til å trekke seg sammen, og så går den opp i midten. Men i alle fall, det har vært kjempefint, så neste gang jeg skal lage burger, så skal jeg i alle fall ta og gjøre det med deg. Så da har jeg to produkter igjen, og det er den her som skal tydeligvis nok åpne egget for meg, og så har jeg den som skiller eggeplommen og eggeviten hver for seg. Så da tar jeg og prøver den her først, nå vet jeg hvordan den skal sitte, nå har jeg veldig, veldig store egg her, så skal jeg se om jeg finner den. Men skal vi se, kanskje det er et mellomstort egg, kanskje den her som trukker. Så nå skal jeg prøve å sette den mellom her nå. Det var ikke så veldig lett. Der kom jo du. Der kom egget. Og skal vi se her nå. Klarer vi å sprekke det her nå? Prøv nå. Vi klarte det! Vi klarte det! Men eggeplommen var jo til da. Ok, men i alle fall vi klarte det. Dette er faktisk kjempeartig. Ok, vi prøver igjen. Prøver med egget her. Dette var ganske stort, så prøver jeg en gang til. Klarer vi det nå? 1, 2, 3! Ja! Og der kom faktisk eggeplommen helt ut også. Den fungerte faktisk kjempebra. Overraskende nok. Og da skal jeg ta og prøve å skille eggeplommen fra eggeviten. Det skulle jeg til å gjøre med den der nå, men hvis jeg tar den her opp nå, så får jeg ikke med så veldig mye eggevite. Så da tar jeg et nytt egg. Tar det her. Og så tar jeg klakket der. Skal vi se her nå om jeg klarer å skille eggeviten og eggeplommen. Rister litt redd på det. Skal vi se, nå ser det ut som eggeviten går ganske greit vekk. Rister litt på det igjen. Og der sprakk igjen. Nei, tuller du. Her tror jeg ristet litt for hardt. Så sprakk eggeplommen. Alright, så da har jeg tatt og vasket den her nå. Og så prøver jeg på nytt. Skal vi se om vi får skilt eggeviten fra eggeplommen. Her var det veldig mye eggeviter med også. Der. Gjør vi forsiktig. Skal vi se om det går her nå. Kanskje lene litt til siden. Skjer at det er litt eggeviter som henger her nå. Bare ta det vekk. Der. Og da har jeg en utrolig fin eggeplomme her nå. Veldig, veldig fin. Ikke så veldig mye eggeplomme heller. Sånn her fungerte jo kjempebra, den her også. Så da har jeg testet 5 kjøkkenting fra eBay. Og hvis du likte denne her, fant det interessant. Jeg synes det var kjempeartig. Og jeg synes det er utrolig spennende å teste sånne kjøkkenting fra eBay. Så hvis du likte videoen, ta gjerne ned og legge den en tommel opp. Ta gjerne ned og kommenter om du ønsker mer av det her. Så får du da huske på å abonner på kanalen din.